Ser bra ut. Ja, propennen var jo ikke så veldig grodd. Nei. Vi har jo fått båten opp, som dere har sett, så har vi en god del ting som skal gjøres, så det meste skal skje her i hugget. Når vi tok den opp nå, så vi at det rett og slett var et hold i roret. Det var ikke helt bra, men vi har snakket med verste her, og de skal fikse det. Og så har vi hatt en liten grunnberøring på turen hit. Og da har vi fått revet av en del av, på en medre del av roret. Det vi skal gjøre her, det er å ta ned. Ta ned hele roret. Og grunnen til det er noe som jeg skal vise dere nå, som er litt kinkig å få løst. Men roret er festet i en bjelke, og den bjelken der, den ser ikke helt god ut, og den må vi rett og slett, det er den roret er festet i, så den må vi prøve å få ned. Så skal vi få firma som er her borte til å fikse det for oss, sveise eller å sandblås eller hva det nå enn gjør, det får vi se. Men det er altså den bjelken du ser der, den har jeg prøvd å få rustbehandlet tidligere, derfor den var rød. Men siden vi nå, planen er jo å dra på langtur, så vil vi ha ordnet alt det her, sånne ting, det må være ordentlig. Og da fikk vi en skade på roret, og så fant vi en skade på roret, så nå gjør vi en skikkelig ordentlig greie. Og så da blir båten forhåpentligvis tippet opp. Denne gangen skal vi konsentrere oss om det som skal skje her med roret, for det tror jeg flere Jeanneau-båter har samme problemet. Og så skal vi skifte noe rolager og litt sånn forskjellig, så vi filmer litt av det, så får dere se hva vi styrer med da. Og da er det bare en ting å gjøre, og det å gjøre seg klar til å gå i gang med det her slitsomme arbeidet. Sånn er det da båt. Jeg har fått ut det her kvadranten, heter det vel. Eneste jeg har fått løst ei kile som står fast i rorstang. Eneste jeg har fått løst ei kile som står fast i rorstang. Men det skal du få etter hvert. Jeg sa det neste var bare å få løst den der greia, og så var det ned og få roret. Men så inni enkelt var det ikke. For det første så har jeg plagdes nå i 3-4 timer på å få løst den her kila som var helt umulig å få løs. Da nå hvor jeg plagdes. Og det har jeg gitt opp. Og så har de jo hengt fast den her satans bjelken fast i men han skruer så de har glassa inn. Han måtte jo få ut den jævla driten der og jeg ser der. Og det var jo helt vanskelig å fortelle det også. Det er sånn at man har lyst til å gi fullstendig opp. Så da må jeg bare begynne på noe helt annet. Jeg vet hvordan jeg er. Det hadde enda gått noen timer siden jeg plagdes så jævlig med denne kila. Men i mellomtiden så har jeg heller etter det, da jeg fått roet meg litt ned, spist litt, så fikk jeg kontakt med han Tore Eiling-Vikan, som har hjulpet oss med veldig mye med kjølesystemet i båten. Han har gjort det samme som jeg er på ferd med å gjøre nå, tatt ned roret og skiftet denne bjelken, eller fikset den bjelken. Og han sier at kanskje det går an å senke det ned allikevel, for hvis rolageret følger med den godeste rorakslinga, så får jeg det ut med den på. Da kan jeg heller ta den av når den er nede. Så da skal jeg prøve det. For å få det til da, så skal jeg skru fast den her i enden av roret. Skal jeg bruke noen talje og noen blokker, og så skal jeg prøve å heise det ned og løsne bolten inn i roret henger jo nå på en bolt innerst i der. Men først må jeg jo heise det litt opp for å få løs bolten. Så da prøver jeg det, så håper jeg det går, og så krysser jeg fingeren. Gjort. Det var festet to blokker, som fiolinblokker. En oppe her, under targene. Og så er det festet en bolt nedi her. Sånn at det går dit, og det rundt i blokker. Tilbake til vinsjen her. Så tanken er nå at jeg skal kunne både senke og det er så trangt, det er så mye rot som er her for siden jeg jobber så mye. Tanken er da å få, først må jeg løfte den litt opp så jeg får løsna bolten, og så prøve å senke det forsiktig. Så jeg bygde opp med noen planker på undersiden sånn at det ikke skal dette ned hvis det går galt. I hvert fall ikke bli så svære skader. Og så håper jeg da at den her godeste rorhylsa heter det kanskje, kommer ut, for da blir også denne kila med. Så vi får se, da er det bare å sette i gang. Skruene er løs, men eller muttret og skruer bolter, faen vet kan ikke så henger skiten fast, men den er jo pinere kilt også, det var noen skruer også, sånne, sikkert sånne der guideskruer som var satt inn. Da måtte jeg prøve å få borra ut, men det sitter jo som smukk, så jeg bruker slegget her for å slå løse. Og da ser du her at jeg tror det er noen skruer på andre siden også. Og det små er settskruer. Vet da faen hva skal jeg få løst her. Jeg kan kanskje bruke jekk i neste. Hallelujah. Hallelujah. Åh, satan. Åh. Og her er den, altså. Det er grunnen til at jeg måtte få den ut. Jeg visste jo ikke hvordan den så ut. Det var helt umulig å se. Men her ser du. Det er ikke sikkert det er så ille, men. Skal vi se på det, dem som er ekspert. Og så skal vi få fikse det sånn at det ser bra ut, at det ikke ruster. Og den er litt tryggere når man skal ut på langtur. Da er rorfestet kommet fra sandblåsning, og sånn ser det ut nå. Og det her var jo mildt sagt litt urovekkende. Jeg har holdt tvers igjen, rett og slett. Så nå skal vi få dem til å sveise og forsterke det her. Så forhåpentligvis så blir det bedre enn det var. Det var skikkelig tynt her. Rundt akslingen her så er det et såkalt vannsmurt lager som er festet inni her. Og det må av og til skiftes. Nå er det 10 år siden sist vi skiftet det. Og det var vanvittig vanskelig å få det ut. Men så har vi jo sett på noen YouTube-filmer at folk har fått laget eget verktøy. Og det har vi fått gjort her. Wenche har til og med laget egen oppbevaring til det. Så her ligger alt du trenger til å få det til. Dette skal da plasseres oppi her, så skal den på en måte terses ut via de her luringene her som sitter her. Den blir satt den her, så presses den ut. Nå er jeg spent på det her virket, for det her har vi laget av en elev fra videregående skole som heter Sven-Hovar Sjönvissen. Og du kan se litt på det her klippet, hvordan han lagde den da. Først var det en aksling i bit, og så jeg tok den først og bare holdt igjen, og så jeg dreide her og kappet den av, og så kappet den i to. Ja. Veldig pent. Nå er det en sannhetens øyeblikk her, er det så? Ja. Hæ? Passer det? Ja. Yes, det. Kult. Så når vi får mutter så kan vi jo stramme på den. Ja, presser den inn. Da går den igjennom der også. Så. Ja. Er du fornøyd med arbeidet? Ja. Det er bra. Jeg lyser. Du kan begynne å lage sånne her fast nå til skipsindustrien. Ja. Ja, så ser det funket. Ja, vi skal teste. Så nå skal vi teste hvordan denne greia virker, at vi får det til, og så skal vi få skiftet det. Greia er jo at dette bare kanskje blir brukt en gang, men kanskje noen andre kan bruke den også senere. Ja, det gikk jo kjempebra å få den ut. Systemet funket som snus. Og den er ikke så veldig sliten, men den er kanskje det. Skal se, jeg har jo en ny. Jo da, det er en del ting som er ikke helt bra inne. Ikke så lett å se kanskje, men det er litt sånn rufflatt. Du ser at det er slitt. Ja, det er forstein, altså. Salt. Nå når jeg skal ta den tilbake igjen, så må jeg rett og slett bruke sånne her skiver som jeg satte på baksiden her. Sånn at den presser da den här lagret in. Så är det lika för Martin ska börja jobba med systemet här. Då han ska först pressa ut den gamla och så ser vi får ut gummien också här så att det ska passa med och börja svejsa för hans svejs. Martin han är från Holland. Is he from Holland you? Yes. Yeah. Holland. Så här är internationell expertis på. Yeah, here it comes. Mm. Det rolagret der, det satt jævlig spurt. Det var helt skikkelig vanskelig på løs. Og Martin har vært hardt verk som multitool for å få det ut. Det her er faktisk papirtjukkelse helt innerst her. Så det var skikkelig på høy tid å få fiksa det her, ellers hadde det vært ganske strofalt. Driver Martin og forbereder seg til å male den her på et sånn 3-in-1 maling som skal forhåpentligvis gjøre alt som er nødvendig. Men det er jo ikke 100% perfekt det her, fordi at det er jo litt skjevt og litt datt, så vi får håpe at den holder et eller to år til, og så får vi heller få bygd en helt ny sånn her etter hvert, fordi at vi skal krysse store havstrekk, men her så er det ikke det mest ideelle. Det bør være 100%. Vi er jo lurka med oss på jobb. Vi er nesten ferdig med den her. Martin skal bare presse på den gamle hylsa, eller ja, rorhylsa, så får vi se hvordan det går. Oh shit, you put it in the wrong way. I just kidding. Yeah. All set? Yeah, it seems so it's circular also, yeah. It's much better than it was. Mm-hmm. That looked good. Perfect. Okay, Martin, thank you so much for this. You're welcome. The whole day. Almost. Yeah, almost. Yes. Så det är klart för att det här jävla svära kolossen ska placeras. Og den veier mye mer enn den gjorde enn da vi tok den ut, og det var jo ganske tungt å få den ut. Så vi får se. Og så er vi jo litt usikre på om den her presset som har vært på den her ringen, om den vil påvirke roret. Jeg synes ikke den ser helt rund ut, men jeg får håpe det. I hvert fall skal vi prøve feste det. Og så håper vi det går. Det blir roret veldig vanskelig, det blir tungt. Så må vi bare ta ut hele skiten og så lage den helt på nytt. Da har vi faktisk fått driten på plass, mye raskere enn beregnet. Og hele grunnen er nok å Wenche sin hjernekapasitet. Hun fant ut at vi kunne bruke det der systemet vi hadde laget for å hisse ned roret, til også å holde den her jævla tunge skiten oppe. Hadde jeg ikke gjort det, så hadde jeg vel enda suttet her og bantes. Det gikk jo forbausende enkelt. Helvete at det er altså hun som er hjernen og ikke meg hver gang. Vi heiser roret opp igjen. Det festes i den her. Toppen av roret festes i den. Trekkes opp gjennom hullet der. Men øverst så skal det ligge en metallgreie for å holde, som holder roret oppe da. Det må man putte rett vei. Hvis du ser så er det tjukkere på den ene siden enn den andre siden. Så da vil jo kraften være sånn. Og så da skal vel den tjukke siden være opp. Og det må jeg jo putte inni her før jeg setter på. Jeg klarer ikke å sette den på etter når roret henger i det her greia vi har laget. Så det er bare å peise på. Vi skal jo trekke opp roret med den her som vi fester i enden her nede. Men før vi gjør det så må vi jo passe på at alle de delene som skal være på oppi her er på plass. Så begynner vi med den ringen, den skal være der, den her skal være der, og så setter vi på splinten siden, det var så jævla vanskelig å få løs, setter vi den bare på ferdig her, og cirka der, sånn, og da er vi klare til å heise opp. Det gikk ikke så bra som vi hadde trodd. Vi fikk roret opp, men det var alt for tregt å bevege, og det betyr at, eller grunnen til det er at her er 1 millimeter press på den. Den presses dit, og den må presses tilbake sånn. Så nå har jeg pusset vekk i mellet her for å lette på trykket, sånn at det ikke blir sånn, og så må vi prøve å bøye litt på den her. Det er snakk om 1 millimeter, men det er nok til at roret ble veldig tregt. Så vi måtte ut med hele skiten i går kveld. I dag er det søndag, så jeg har ikke gjort noe, men jeg har gjort klart til verste, sånn at morgen tidlig så får jeg hjelp hos dem til å presse det tilbake, så må vi sikkert sveise noen punkter på nytt. Men det var en jævla jobb, for du måtte inn med det, presse på roret, ta roret ned og skru løs hele den skiten der, som det er 8 skruer, og noen av skruene er helt jævlig vanskelig på løs. Men det som er bra, det er jo det at vi har lært hvordan vi skal skifte en sånn ganske greit, som man lærer jo underveis. Men det var litt surt, for nå blir vi jo her på land enda noen ekstra dager. Sånn er det å ha båt. Det har vært å fikse det sånn at det ble 50 mm alle veier på rolagret. Og vi har puttet det inn, og ingenting passer nå heller. Så nå har vi altså tatt den her driten her opp og ned, jeg vet ikke hvor mange ganger, og så snudde vi den 180 grader horisontalt sånn, bare for å prøve om det gikk an, men det var heller ikke i senter. Så nå har vi en liten matpause, og så gudene vet hva vi gjør, om vi må bare glass igjen alle holdene, og så begynner helt på scratch, så flytter den sånn at den er i senter. Så det her ble jo mye mer omfattende enn tenkt. Og jeg er bra lei av hele skiten. Da har vi tatt og kortet ned rorfestet med 4-5 mm og flyttet på det. Sveiser det både har vi gjort her inne på verksted, på Steinli. Og da var tanken at det her skulle treffe da litt bedre. Det har det gjort, det har treffet litt, men det var fortsatt ganske tungt å dreie på roret. Men nå har vi vært her i 8-9-10 dager. Vi tror at vi må heller bygge en helt ny sånn enhet. Det får vi ta og gjøre da til neste år. Det var litt dumt, men vi må planlegge det bedre. Vi tror at den gummien og den nye fôringen, at det vil gå seg litt til, at det blir litt greiere å dreie på rattet når vi får alt ferdig og får kjørt litt grann. Men hvis ikke så må vi bare opp igjen i full fart. Så nå er det streik snart. Men nå bare orsker vi ikke, men vi bare peiser på og får montert alt opp og kommer oss ut til havs. Nå har vi jo gjort masse, vi har skiftet denne gjennomføringen, cutless bearingen, som er et vannkjørt lager. Vi har fått fetteprofellen, vi har sinka, vi har malt, Venke har malt og polert det ganske fint og gjort også. Den ser bedre ut enn noen gang har gjort. Ja, vi har gått igjennom mange andre ting som vi vanligvis ikke gjør da. Så, men nå klarer vi ikke mer. Nå har vi vært her så jævla lenge at vi har blitt lei av hele skiten. Så nå skal vi prøve å få komme oss ut og få nyte litt av sommeren. Så får vi se om vi klarer oss med det roret sånn som det er. Klar for sjøsetting? Ja, endelig.